Velkommen til runde to av den kjempespennende små elektriske cupen. Den norske husholdningen er full av, det finnes milliarder av små elektriske artikler rundt om i verden. Nettopp. Er det nødvendig med alle sammen, eller kan man eliminere vekk en haug og sitte igjen med én? Motherfucker kommer av. I dagens runde av små elektriske cupen konkurrerer en brødrister, en tekoker og en popcornmaskin. Aller først tester vi ut brødristeren sine oppgaver. Jeg vil jo tenke. Tenk ofte det beste. Det er jo et drawback. Det var litt natur. Det er jo ganske spennende, det. Her er det varmt. Aha. Vet jeg, vil du kåre en vinner? Nei, jeg tror det må bli popcornmaskinen, rett og slett. Popcornmaskinen vant første runde. Nå skal vi se hvordan tebryggeren og brødristeren klarer å gjøre popcornmaskinens jobb. Vi tar en kork med olje. Det er jo nok underforstått at mengden popcorn man kan lage med en tebrygger er beskjeden. Ulempen er at den legger seg under varmeelementene. Ja, hvis du legger den på siden. Og pop! Det er en som ligger oppå tråden der, men han tar jo bare fyr. Hei! Var det popcorn? Lagde han popcorn? Se her, ja! Her er det popcorn! Bit kult! Fantastisk! Jeg er jo spent på hvordan du skal få det ut, men jeg er veldig imponert her! Oi! Det skal jo helst være minst mulig upoppa, og mest mulig... Må i hvert fall ha et slags 90% forhold der, synes jeg. Altså, det er poppa popcorn inni her! Jeg ser det! Hvordan går det med deg, Rune, da? Ja, det er vel rett før, tror jeg. Ja. Eller ikke. Siden nå min maskin faktisk har poppa, så synes jeg at vi kan si at vi er ferdige. Ja, han er jo bedre enn tebryggeren å poppa popcorn, i hvert fall. Det er ingen... stor popper, men det er noe en popper. Da skal vi vel brygge te, da. Med popcornmaskin og toast. Jeg prøver ikke. Heller vi litt vann oppi her til deg. Så heller jeg vann oppi her. Det skal kanskje ikke være så mye til å renne over der. Ja, allerede her ser jeg jo et heftig problem med brødristeren. Nå sprang jo Rune sin vei, da. Ja, det der er jo bare madness. Du må ikke... Du strøm i brødristeren, så tømmer du vann oppi. Ja, men den står ikke på nå. Det tror jeg du skal være jævlig glad for. Ok, nå har vi veldig vått gulv her, da. Det er litt dumt i forhold til at vi har en del elektriske artikler her. Popcornmaskinen kan vi fortsatt lage te i. Ja, men det er ikke der inne nå. Ikke sånn. Ja, men her borte er det tørt. Nei, men jeg står ikke og skrur på elektriske ting. Opp på kassen din. Hva ser du? Opp på kassen din, så er det tørt. Ok, vi kan fortsatt lage te i popcornmaskinen. I was made to cook tea for you, baby, kunne sangen het nå. Skal. En kopp te til deg, Alvestad. Hvordan er heller? Ja, her er det en svakhet, da. Skål. Skål. Veldig god te. Veldig god te. Hva vil du konkludere med? Tekokeren kan ingenting knapt koke te. Brødristeren var den eneste som klarte å lage popcorn utenom popcornmaskinen. Mm-hmm. Men... Vi fikk jo ikke tak i den poppa popcorn. Nei. Nei. Og til te så var den jo direkte livsfarlig. Ja, man kommer tilbake til popcornmaskinen. Den lagde glimrende toast. Veldig god te. Mm-hmm. Og vi vet han kan lage popcorn. Jeg tror vi er en vinner. Popcornmaskinen.